omgangs gang å kjøre for første gang. Det ser ut til å være en voldsom krevende bane. Da stiger klokka seg med raske skritt mot 12.30, 5 minutter igjen til dagens første start, og da gjentar vi beskjeden både til funksjonærer og ikke minst til dere publikum om at da finner deres respektive plasser på banen. Og så tikker nettoppe to Eivind Benevland av gårde. Dette hitet som har et snev av favorittstempel på seg, ligger på en annen plass. Har vi tre Torbjørn Lagsløvdal på en tredje, så ser vi at Eivind har problemer med venstre døra via en annen tredje. Da de vekk over Fuglesveit på en Torbjørn Lagsløvdal på en tredje, så har vi Per Verland på en fjerde, og vi har alle bak mot da nummer en Thomas Lagsløvdal. Og så er det jo selvfølgelig ikke Håvard Fuglesveit som ligger på en annen, men derimot Per Verland. Håvard Fuglesveit kjører jo også en forrestort, men det er starten av 5 Per Verland som ligger på en annen. Spikertårnet for aller siste gang, Eivind Benevland med Per Verland på hjul. Målpassering like forut for Eivind Benevland. Stian Nilsen. Underskiltet vises, og det betyr at starten er nær pågående, og så går starten. Og ble starten godkjent? Det ser også det ut at han gjorde. Og det er starten om åtte Børre Bjørgensen som sikrer til. Får med seg nummer 9. Og så har vi alle bak oss nummer 10, Stian Nilsen. Stadig vekk Børre Bjørgensen i tet foran Stian Nilsen. Så ser vi at sektoren i høyre langt opp i bryta, men kommer seg ned igjen og greier å holde sin plass. Og så er Børre Bjørgensen ut og snurrer. Det er Jonny Øvda nede. Det er en stort der for Børre Bjørgensen, og det betyr han til Kristian Nilsen. Stadig vekk Kristian Nilsen foran Børre. Jeg har vunnet. Jeg har vunnet på en tredje, og da har vi din kamp om fjerde plass. Nå skal
Johnny. Godt, og så er det jevnt fram mot passering. Rune Revsland på en fjerdeplass. Rune, som vi fortalte nok, måtte være å anse som en av dagens favoritter. Så kjelper det seg litt til igjen, da de vekk Torleiv Rafoss, men vi ser at Ørjane Lund ikke ligger langt bak, de gjør heller ikke håret av Torleiv. Så kom Torleiv Rafoss greit rundt hårnålet ned forbi en timmerbakken. Så blir det litt klapp og bap med Ørjan Lund og Håvard Fullingsvei. Og ingen har tenkt å gi seg disse to, og det er jo så går Håvard Fullingsvei langt inn, blir det klapp og bap i Sandhøen. Og da kommer du langt ut, og så blir Ørjan Lund i den som er bra på denne feiten. Så Håvard Fullingsvei oppe på han, Ørjan Lund i den på tredje, og på første plass har vi stadig vekk Torleiv Rafoss, som helt sikkert går inn og vinner dette heatet. Og så prøver Ørjan Lund det på ytteren, og så blir det litt klammerer mellom han og Håvard Fullingsvei, og så blir det Håvard Fullingsvei som tar den feiten. Og så blir det Håvard Fullingsvei. Nummer 2 er det Ørjan Lund, nummer 3. Så blir det Fullingsvei. Og det betyr at nummer 11, Espen Repstan, han fikk problemer om å måtte parkere. Og vi noterer en tid. Så går starten, og så er starten godkjent. Og så stikker nettopp nummer 30, Rune Lundsvei. Så får man fighta sin Ola Lund. Det går aldri. Thomas Svensland på en tredje. Nå har vi en overtelling. Så har vi nummer 35. Da kan det jo være en beskjed til løftet av Harald Olsen om at det kommer en teknisk kontrollant som greier å få en bedre.
ikke. Og den tar rett og verdt nummer 36 Bjørn Egen Melum, og så har Finn-Ola Nilsen fått problemer like før mål, men greier å komme seg i gang igjen. Greier du å ta tredjeplassen? Favoritterne våre har
siste sving igjen på Tom Daniel Tomvig, og den tar du på brekket rundt Hornåsvingen. Har Tom Arie Jonsson lignende problemer også, blir det seier til Tom Daniel Tomvig foran Tom Arie Lindstad. Går starten, og starten er godkjent, og så blir det nettopp 55 dager Hunstad som drar i til. Kommer 53 januar i land og grunnen. Trenger å holde til første plassen sin. Da har vi Geir Røyrås på en tredje. Da har vi Per Magne Røyrås. Så blir det nesten stoppet på dag i Hunstad, men greier å kalle seg tilbake igjen i testen. Jan Arild Andersen på annen, stadigvæk Per Magne Røyrås. Vi har i alle fall 7 poeng til Geir. Jonny, er det noe galt? Han stopper han faen der ut. Hvorfor skal det der ut? Og banker. Hva er galt med han for? Ja, han smutter seg ned på klubben. Jeg står rett på vann. Men det lille er noe feil. Men den går bare på tre nå. Nå må Jonny bare ta den med ro og ikke ta ut i døren. Derimot
Selv om det juniorfører de snakker om, altså de juniorfører mellom 16 og 18 år, så har jo mange av disse etter hvert kjørt en del utfordringer. Rine, litt lenger den veien, da skal jeg gå her. Det er godt å se boblen som det har tatt igjen med i runden. Dermed så går etter hvert Espen Haug inn til en hit-seier. Det betyr en 10-poeng. Det er rundt igjen. Han er fortsatt nede ved 10-poeng. Nei, nå tog Jonny Andersen. Det betyr at det er Jonny Haug som går og tar den andre. Nå stenger han, han er tilbake. Det betyr at Jonny på 7 poeng hadde 5 kampere opp i 12. Så hører vi at det fires opp nede på start, men så ser vi at kursen tre finaler før vi begynner på det. Så ser vi at Pelle Erland er kommet best i gang av disse, har Frode Holke på en annen. Så hadde vi vår favoritt. Thank you.
enn som så. Da de vekker Børre Bjørgensen på en annen øyne. Bøtta velte fra over. Ja, vi går starten, og starten er godkjent, og så blir det Rune Lundqvist som drar solid i pep. Og vi ser på Marie Lundsdal og på Marie.
kommer flere på tredje. Hello.
Laudan i Hylleberg sitt, Ellen i bakvinduet, og vi håper han gjør det skikkelig nå. Siste hit på gang av nummer
Hon blir en ego så som kommer gå att där nere. Första räddman. Men då burde det ju löften av Harald Olsen satt slut. Yeah.
Siste år så kjøpte jeg hjemover. Ja, da var det på bilen med, og så er det Luftheim.